Flekkvolds videoblogg. Oi! Hei og hjertelig velkommen til videoblogg. God førjulstid til alle de strognomer der ute i verden. Akkurat nå så er verdens rødeste nesebor. Er ikke min skyld for å si sånn. Det er hun jeg bor med sin skyld. Hun har fått seg en liten feber da, vet du. Tusser jeg og tasser rundt omkring i det hjemmet. Og blir smittet. Er ikke rettferdig det. Det er ikke rart det er krig i verden, vet du, når det er sånn det blir. Jeg får gjøre det beste ut av det. Jeg klarer ikke å sove noe heller, for jeg... Er ikke det trist? Sorry. Jeg skal på jobb i meg. Jeg jobber som servitør. Jeg kan gå og vise trynet mitt sånn. Det ser ut som jeg... ser ut som jeg har grått. Det ser ut som jeg rullet rundt i hjørnet. Det ser ut som jeg har sniffet alt jeg finner rundt omkring på banen her. Hele dette her har jeg sniffet. For ikke mangler dette. Jeg har tenkt å sløse bort de siste 18% av mobilstrømmen min på dere. Selv om dere kanskje ikke har vært 2% en gang. Så skal jeg se mellom fingrene for denne ene gangen skyld, altså. Jeg har tenkt å snakke litt om jula for dere. Jeg har tenkt på det med juletre. De som er vegetarianere, er de ekstra for juletre, ettersom de er imot kjøtt. Så er det sånn, juletre, ja, men det går fint. Kutt dem ned, heng dem opp. Tenk hvis det var grisene og kunene vi hadde, som vi hengte opp i stua og pyntet med jul og jule. Det hadde vært annerledes. Det hadde vært andre bullord. Jeg er glad det ikke er sånn, for det stinket etter hvert. Hvis en død gris hadde ligget i stua med masse julekuler og en stjerne i toppen av huet på. Det hadde ikke vært så pent heller, men synes jeg. Men, ikke alt jeg synes er pent som dem synes er pent heller. Hvorfor skal man alltid stue vekk juletrærne? Vi gjemmer. I år skal vi ha juletræ. Vi gjemmer det. I år så har vi det inne her. Ingen som ser det. Gjemmer det bort så ingen ser det. Jeg synes vi kunne ha det der, midt på gulvet. Vi danset rundt når vi kom hjem fra jobb, og før vi la oss og sånn. Sånn gjorde vi i gamle dager. Gamle dager danset man rundt juletre. Jeg husker det var en jul jeg og broren min kom hjem. Jeg husker ikke hva det var, hvor vi hadde vært, men det var på julaften en gang da, så hadde vi vært ute og kjørt en tur, og når vi kom hjem så står nesa vår og leser juleevangeliet. Og vi begynte jo å sprute litt da, for vi hadde aldri pleid oss å lese juleevangeliet, og plutselig i år så skulle vi begynne oss å lese det. Så gikk vi rundt juletre hele pakka. Merkelig greier. Så vi gikk rett på flaska vi, altså. Vi kunne klart ikke å håndtere den slags. Det var merkelige tradisjoner som vi tar opp igjen. Vi burde egentlig få denne basilisk-befengte kroppen i seng. Først så burde jeg kanskje vaske kroppen. Og salve meg inn i et eller annet som er godt for kroppen. Salve, smak på det ordet. Salve. Uff, ekkelt ord. Det er noen ord som rett og slett bare setter seg litt ekstra når du sier dem, altså sånn som truse. Det er også et jævlig ekkelt ord. Truse og salve. Og det var ett ord til også. Kåt. Uff, jeg hater det ordet. Kåt. Hvis noen visker deg inn i øret bare, ah, jeg er kåt. Kvelm. Jeg blir kvelm. Slutt. Jeg vet ikke om det er lov til å si kåt en gang, uten å sensurere det her, men jeg tar sjansen. Jeg klarte ikke å dyme, jeg måtte bare vise dere soverommet mitt. Her sover jeg. Jeg har ikke reddet opp eller noen ting, men her... Dette her er ikke et resultat av at jeg har drevet og runket hele natten lang, altså. Det her er rett og slett bare for at jeg driver og snyter meg. En kan kanskje tro det ettersom papiret flyter som et vegg-til-vegg-teppe her. Det er ikke det, altså. Det er ikke som det ser som alt. Det er ikke alltid som det ser som. Ikke døm på forhånd. Ikke gjør det. Det er det som gjør at et fælt menneske. Du dømmer. Men nå sier jeg god natt. Så får du hilse hjem, og hvis denne uka her skal prege deg med et godt råd, så det her er ukas setning da til deg. Drikk kaffen din, det vil lønne seg. Det var ukas formaning til deg. Gjør det. Drikk kaffen din, det vil lønne seg. God jul.